For en stund siden så hadde vi en utstilling her på Hå, vi kalte det Malervenner, og en litt eldre generasjon av kunstnere som stilte ut. Denne gangen har vi fått en av våre lokale kunstnere, på tilknytning til distriktet her, Stanley Stornes, til å velge noen av sine malervenner og lage en utstilling. Og selv om kunstnerne her vel ikke er helt like gamle, så er dette nok så mye av en generasjonsutstilling. Det er fem sentrale kunstnere i en viktig kunstnergenerasjon i Norge. Den som mer enn kanskje noen annet har formet det kunstlivet vi har nå. Gjennom sitt arbeid i organisasjonene, gjennom undervisning og gjennom å være dyktige kunstnere selv. Nå har jeg vel i stor grad disse fem her i hvert fall overlatt vervet til andre og konsentrere seg om å lage fin kunst. Så vi synes det var rette tida å ha utstillingen på nå. De gjør det da i mange ulike teknikker, via grafikk, oljemaleri, tegning, vev og så videre, og i hvert sitt kunstneriske språk. Det sto jo i Aftenbladet at de alle var på leit etter sitt urspråk. Så får vi da se om de har funnet det her. Si hvem de er. Det er jo da Stanley Stornes, som er kjent her i distriktet. En allsidig kunstner. Lett gjenkjennelig, men stadig i utvikling. Og de elementene vi kjenner igjen i bildene hans får stadig ny utforming i stadig nye sammenhenger. Sissel Kolbjørnsen, for meg en sterk malerisk kunstner, men hun maler ikke med olje, men med vev. Bilder med et sterkt uttrykk, men samtidig enorm vare i detaljene, som da skaper en stor spenning i bildene. Ørnulf Oppdal, en av de virkelig allsidige kunstnerne i Norge, her i stor grad da som landskapsmaler, fanger inn Kyst-Norge, kanskje i stor grad det vestlandske landskapet, i mange gråtoner, mørke farger, men så også med et enormt lys i det grå, og uhyre mange nyanser. Det er verdt å studie de bildene, og sterk stofflighet i det. P. Kleivas bilder har jo utgangspunkt i et landskap, men de er jo sånn reduserte. Han hadde tatt vekk nesten alt, så nesten ingenting står opp. Men likevel så er det nesten ingenting. Et rått, kraftig bildetuttrykk som virker sterkt. Jeg synes det er uhyre dristig gjort, men så er han så dyktig bildetkunstner at han får det til å få ut til å være helt naturlig og enkelt også. Jeg fatter ikke helt. Så Kjell Nymoens bilder er vi annet hver. Han reduserer ikke, han vel mer legger til. Av disse kunstene er han her, er han fortelleren, dikteren, som forteller, dikter oss inn i et romantisk landskap, et eventyrlandskap, et fantasiens landskap og kanskje. Tilsammen ble jo dette en veldig omfattende utstilling, og det hadde vel egentlig fortjent en separat utstilling hver, men slik ble det nå ikke denne gangen da. Så til publikum må jeg si at det er mye å forholde seg til, må bruke god tid, kanskje komme tilbake flere ganger, sånn som jeg har gjort og har tenkt å gjøre. Tror ikke det går an å leve seg inn i alle bildene på en dag. Man kan jo også lete etter fellestrekk hos disse kunstnerne, og det tror jeg også de finnes. Det er ikke folk som har meldt seg ut av virkeligheten dette. Det er bilder som forholder seg til en yttre virkelighet.
Men de maler ikke direkte det de ser. De maler det de har sett, sier de selv. Kanskje de maler en erindring. Jeg tror at bak bildene her ligger opplevinger, gjerne sterke opplevinger, som maler de erindringen om den opplevingen. Og at bildekunstnere erindrer visuelt, er vel ikke så veldig overraskende. Ja, de var på leit etter sitt urspråk. Jeg tror kanskje de ikke har funnet det ved denne utstillingen heller. Og kanskje er ikke greit at de ikke har gjort det. Kanskje er i denne sammenhengen også at det er veien og leitinga som er mer verdt enn det endelige målet. Og det er jo greit at de leter i sitt eget språk på sin egen vei og setter sine egne spor. Det er ikke folk som vender om og tar en ny retning til hvert et veikryss de kommer til dette. Det er folk som vet hva de vil, som utvikler sin kunstneriske bane på en selvstendig måte. Da vil jeg gratulere de med utstillingen, og at vi alle har glede av utstillingen, og kunstnerne da hjertelig til lykke med utstillingen. Velkommen til Magda Handelslag. Kjempegodt vareutvalg, trivelig betjening, god parkering og medlemsbonus på varekjøp. Autogården presenterer Mazda. Autogården finner du ved Hillevågsveien 101.